Kveli Rånes Bremset-TV presenteres av Bremset VVS, 40 år med god service. Nea Radio, verdens beste trønderradio. Herre hent I forrige episode. Det måtte bli Norgesferie på oss I Kveli Rånes Bremset I år. Og vi ville til noen plasser vi har hørt mye om, men hvor vi aldri har vært. Med slunken reisekasse bestemte vi oss for å prøve hike til Brein, Lein og Klein. Etter å ha rotet oss bort I skogen, kom vi endelig fram til bilveien igjen. Og tilfellighetene ville det sånn at Amari og Hermod Brein var ut med den legendariske bobilen sin. De tok gjerne på hikere, men stedsansen var like dårlig på både sjåfør og kartleser. Heldigvis møtte vi en Stein Brein, som tok på seg og guide oss til Breingården. Der tok en Arnstein imot på oss et vanlig vis. Ja, det vil si han tok imot alene, for han kunne avsløre at den morgenen fikk en servert et trusselbrev I stedet for frokost. Kjerringa Arnhild var bort, og kidnapperen krevde 20 000 kroner, ellers ville hun bli levert tilbake. Men Mario Hermod, det jo en skikkelig fin bobil dere har. Har dere hatt den lenge da? Nei, det var vel når vi straks etter vi høgte stykket. Ja, men det var I 62, var ikke det? Ja, det var I 62. To. Ja, men for til Amerika ja. I 62. Det derfor det heter Amerikastykket og høgte. Ja, og så... Ja, men hinna film til alt ihop, ja. Kan jeg se på det etterpå. Men det var, vi ble med det der båten ifra ja, Sovjetunionen. Ja. Som skulle til Kuba. Ja, vi var ved Khrusjtsjov. Khrusjtsjov, ikke det? Emmanuel Khrusjtsjov. Ja, noe sånt. Ja. Og da kjøpte. Men her, ja. du har høgd ut skogen, ja. Så da kjøpte vi det her. Altså, har for... vi peng? Ja, men skulle jo på den der... Ja, men du minns du det, da vi var borte I Dallas der? Ja. Og den store bilen, ja. Vet du, kjørte rett frem om oss. Ja. Og så smalle, vet du. Ja. Vet du, hadde vi vært I 5 minutter tidligere ut, så hadde du vært død. Eller du har I hvert fall vært president på ja. USA. Jeg har vært president da nå. Ja, og du. Jeg vet ikke hvem som vært I. Jeg tror jeg skal si en ting, altså. Altså, jeg begynner å kjenne at jeg begynner å bli litt sånn fedd opp. Altså, jeg går rett med Sjakk Bjørnar hver eneste dag, altså. Og lager mat for den, altså. Altså, det jo greit at jeg har gjær på kjøkkenet, men jeg trenger jo ikke bare A gjær, men jeg trenger jo B gjær, og det får jeg ikke, altså, så nå har jeg bestemt meg. Den neste bilen som stopper nå, altså, skal jeg bare slå opp døren, og skal jeg si, her jeg, ta meg og bruk meg til det dere vil, altså. Hei, jeg heter Tenny. Bruk meg til hva dere vil, altså. Jeg åpner forslag. Tusen hjertelig takk. Ikke deg, kanskje?
forbannet, altså. Da ble jeg kokk igjen, da. Her sitter da to kjekke mannfolk i sin beste alder, og så skal dere bruke meg til kokk. Perfekt. Forbannet, altså. Du, Sigmund? Ja. Du er jo veldig interessert i planter og blomster, men du er ikke sånn botaniker i dag? Nei, jeg er mer sånn botanerike. Altså, jeg finner noen planter, og så ut fra det jeg finner, så vurderer jeg hvilke planter det kan være. Ja. Ja. Så her, for eksempel, se her. Her. Den skal vi være forsiktig med. Den er kjøttighetene. Er dere kjøttighetene? Ja, det er en veis. En veis? En kjøttveis. Her ser dere odelsgutten på Breingården, han Jostein Brein. Han er nå driver av Breinland. Fornøyelsesparken Breinland var en av de mange feilsatsingene til Arnstein Brein. Han har sett for seg eksotiske dyr og tivoli i parken, men nei da. 240 gnu, frøsehjel først vinteren og 50 giraffer rømt. Han Jostein er eget ikke sønn til Arnstein. Han ble født like utenfor ekteskap. Men Arnstein og kjæringa er såpass mye slekt at Jostein har mye av genene til Arnstein også. Det er neppe noen fordel når han nå har blitt daglig leder i nye Breinland. Men etter mange år som testpilot så takker han stadig ja til risikofylte jobber med lite avkastning. Klok av skade er nå de eksotiske dyra i plast, og Jostein koser seg med det som fornøyelsesparken har å by på. For så langt er det nemlig ingen som har fortalt den at den faktisk er nødt til å prøve å tjene penger på driften. Etter en kommentar fra Arne Lein har han nå meldt seg på kurs. Jostein! Hæ? Er det travelt å drive som fornøyelsespark? Ja, det er ganske travelt nå, ja. Ok. Ja, jeg er på å øve meg. Øve jeg på? Ja, bli kong. Øve jeg på å bli konge? Konge, ja. Å, hvordan da? Ja, jeg går kuf. Du går kurs? Ja. For en ane sier at jeg kommer til å gå konkurs i løpet av en måned. Jo. Stein, dæven! Kom hit! Kom hit. Hva er det nå? Du som heter for Stein. Ja. Ja. Du skal få hjelp meg å dra slipstein. Kan du dra slipstein? Ja, dra slipstein. Nei, ikke sånn. Har du ikke ligget en slipstein før? Ja, kan du det nå, ja. Hør at nå. Tøven her er lugnt og forsiktig. Ja. Ja, du tar den her, og så snører du rundt sånn. Snører den rundt. Åh, den er tung, ja. Ja, og så, ja, liksom. Og da må ikke være sånn hakkott og sånn, da. Det må være jamne bevegelser. Og hold farten, da. Hele tiden sånn. Og så samtidig, da, så tar du å tømme på den der oppå ditt vann. I så samtidig! Ja. Samtidig som ja. Jeg svever? Ja, men gjør det her en gang til. Altså. Du begynner å sveve du nå, så lever i deg vattnet. Så her, og så tømmer du samtidig. Ja, men det er ikke alltid, faen! Og så må du skjønne at jeg skal komme hit med jord. Ja, men ikke bruke opp vattnet! Helvet! Skal jeg være så fryktelig vanskelig å forstå? Ja, men kan ikke du ta drogen, så skal jeg slippe den da. Du drev tømmer vatten der. Og så, ta og satt deg på den ute dassen der! Du er alldeles omrykket! Spring! Hei, Sten! Hei, hallo! Hey. Du ser deg helt vettskremt ut. Ja, nå er jeg vettskremt, jo. Ja, det ser faktisk ut som du har møtt mann med Johan. Ja, møtt mann med Johan? Ja. Jeg har ikke bare møtt den, jeg. Jeg drikker skriften for nå. Han Kurt, broren min, han setter nå og prøver å dekte ennå. Nå skal han prøve seg på trøndersk. Det er bitt i går. Når mørkret nå har sluttet, hører han. Senka seg, ja. Ja. Går jeg stilt igjennom byen, bygda, stua? Rommet, ja. Og følelsene, de sliter på kroppen. I meg.
I meg? I meg. Hva vil fremtiden bety? Men... Gi! Gi? Gi. Når mørket nå har skjenket seg, går jeg stilt gjennom rommet, og følelsene de sliter i meg. Hva vil fremtiden gi? Den tar jeg og sender jeg på fax. Hvor skal jeg sende den igjen, barnet? Nå sender den Skjæråsen, det er tryggeste. En av Skjæråsen? Ja. Bjarne, nå har jeg fått svar fra en av Skjæråsen. Ja. Han sendte den til Norge Aleksandersen, han. Ja, tar han imot noe som ikke rimer han, ja. Nei, han vil ikke ha han heller. Hei, Sten! Hei! Hva du holder på med? Sett og klimpre. Sett og fylle. Sett opp en stein. En stein, sett opp en stein, og så filosoferer jeg. Filosofere? Ja. Hva du filosoferer over da? Nei, nå så sett jeg filosoferer over livet. Livet? Ja. Ok, hva tenker du om livet da? Jo, livet er som en trekkspill, du. Å? Det var nok luft! Både små og store steiner Og legges dem rett Kan det bli et solidt bygg Skelettet er viktig For å få nok kjøtt på beina Du bærer ikke tyngre børa På en lengre rygg Puslespillet blir i komplett Hvis det mangler brikker Ikke noe svis og gærlig Så bitte fra en knopp Du kan gi fra deg mye Hvis du tar det siste strikket Starten kan være dårlig Hvis det ender godt Det ingen størrelse det kommer på En bittelit av tue kan bli store lass Små steik og knuse enorme glass Det ingen størrelse det kommer på En lit av tue vekte store lass Små steik og knuse Gjennom asfaltdekket Som en trass i liten demonstrasjon Lufta forsvinner gjennom et lite hål i dekket Like effektivt som en stor eksplosjon Det ingen størrelse det kommer på En bitte lite tue kan bli store last Det er en større rels av det kommer på En bitte vit at du kan eksplore
kvelig Rånes Bremset-TV presenteres av Bremset VVS, 40 år med god service. Nea Radio, verdens beste trønderradio.